President, som helseministeren avsluttet med, vi skal ha en lengre debatt i morgen. Jeg har bare lyst til å gi noen kommentarer til innleggene og i og for seg til situasjonen. Jeg tror noe av det aller viktigste å være klar over at det vi står oppe i, skaper mange dilemmaer og noen vanskelige valg vi er nødt til å foreta. Og det er viktig å ikke være skråsikker på den ene eller andre siden, på om man treffer riktig på det tidspunktet man gjør tiltaket, om man er litt for tidlig, litt for sen. Men vi har forsøkt å finne et balansepunkt mellom det som er forholdsmessig og det som er å komme tidlig på. Og det er noen valg man alltid må gjøre. For eksempel i prioriteringen av hvem som får vaksiner, så er det sånn at prioriterer man noen opp, må man prioritere ned noen andre. Prioriteringssystemet ble laget på bakgrunn av at den etiske komiteen som Folkehelseinstituttet hadde etablert, la et råd. Det har man i hovedsak fulgt basert på de prioriteringer som kom fra Folkehelseinstituttet til Helsedirektoratet. Og så har man gjort noen justeringer for helsepersonell fordi smitten var noe høyere nå enn det den var på det tidspunktet. Man kan selvfølgelig mene noe annet om det, men det må man altså si at da er det noen andre man vurderer som mindre nødvendig å gi vaksine til akkurat nå, hvis man skal løfte opp andre grupper. Vi har dilemma om hvor raskt vi skal informere. Vi har fått kritikk for at vi var for sent ute med tiltak, eller det var gitt for lite grundig informasjon til de som skal gjennomføre lenger nede, for eksempel i kommunen, når vi kom ut med tiltak. Vel, vi har forsøkt å legge til grunn det jeg har opplevd i det siste året at Stortinget har vært opptatt av, at vi skal informere så raskt vi har fattet vedtak. At vi ikke skal sitte og vente med beslutningene våre for at vi har laget et strømlinjeformet system som kan ta imot det. Da vet vi at det tar litt lengre tid. Og jeg mener at det er et riktig tiltak, men det er riktig at da kan det ta litt lengre tid før det er helt på plass. Vi har selvfølgelig også noen viktige dilemmaer. Skal vi ha nasjonale eller lokale tiltak? Regjeringen la i hele høst opp til utgangspunktet mest lokale tiltak. Og det har fungert i veldig mange situasjoner. Men det vi så før jul var at det var langt flere lokale oppblomstringer og mange nye steder. Jeg viste i min redegjørelse til Trondheim, hvor man altså i begynnelsen av desember ønsket at man ikke skulle ha den begrensningen som den gangen var på skjenkereglene i Trondheim, og gikk altså fra å være lavest i Norge til å være høyest på statistikken på smittespredning i under en måned. Og det var før vi fikk de nye virusmutasjonene. Og det er litt av dilemmaet vi står i nå. Nå må vi være klar over at vi har virusmutasjoner som kan smitte mye raskere, og derfor mye raskere kan skifte denne situasjonen. Vi har hatt ett sykehus som har vært stengt i løpet av dette. Det var i Hammerfest, fordi at man fikk en stor utbredelse i et område som ikke tidligere hadde hatt noe særlig spredning i det hele tatt. Det gjør også hvorfor vi velger å si at det kan være vi må ha noen nasjonale tiltak, for situasjonen er mer labil akkurat for øyeblikket. Så har det vært ønsket at vi skal ha en gjenåpningsstrategi. Det vil jeg si regjeringen har. Den heter Skape mer, inkludere flere. Den ligger som en grunnlag fra fase 3 forslagene våre i fjor vår, gjennom det statsbudsjettet vi la frem for Stortinget, hvor hovedfokuset vårt har vært på at vi skal bruke denne perioden også til omstillingen mot å bli grønnere, smartere, mer nyskapende, til å sikre at flere jobber kan være der, at flere kan komme tilbake igjen i arbeidslivet. Det er en gjenåpningsstrategi. Hvis man med en gjenåpningsstrategi sier om hvordan man skal trappe ned tiltakene, så vil jeg si at det er ikke mulig. Det er ikke mulig i den situasjonen vi ser rundt oss. Og hvis vi ser Irland, som altså åpnet i julen, og nå har de sterkeste tiltakene og høyeste smittetallene, så ser man hvorfor det ikke er mulig. Akkurat nå jonglerer vi på en skjørkant fordi at viruset har endret seg, og vi jobber altså med å skyve hver eneste uke fremover for å hindre at dette viruset og de muterte formene kommer til Norge, for da vil vi ha kontroll, færre vil bli syke, og færre vil komme til å dø hvis vi klarer å skyve ut den tiden, og da må vi holde igjen. Så jeg har lyst til å understreke det Marit Arnstad sa, om at det er karantene som er viktigst i forbindelse med importsmitte. Og vi har altså hatt gjennomgående de strengeste tiltakene, blant de strengeste tiltakene i Europa, kontinuerlig på importsmitte. Det å teste seg ut er ikke et svar, men det gir oss bedre kontroll i dagens situasjon i møte med et mutert virus, at vi også tester samtidig som vi opprettholder karantene fremover.
Så jeg helt sikker på at vi kommer til å få en god diskusjon i morgen, president. Jeg vil bare minne om at vi kan oppleve at verden forandrer seg på veldig kort tid akkurat nå.